Shakira kjent for sine fengende latinske rytmer, men stjal også rampelyset fra countrystjernene under Country Music Awards I helgen. Den kolumbianske skjønheten kom I en sjøgrønn hullete kjole med svært avslørende brystparti. Taylor Swift ofte hovedattraksjonen på den røde løperen, men måtte se seg slått av Shakira denne kvelden. Selv ikke bar mage og høy splitt kunne gjøre Taylor til kveldens vinner. Britney Spears lillesøster Jamie Lynn Spears giftet seg med finansmannen Jamie Wilson I midten av mars, og tok med seg sin nye ektemann på den røde løperen. Cheryl, right here, please. Cheryl, one more time. Cheryl, on top. Cheryl, look at that front.